Har dere hatt en fin dag? Ja, nå er maten ferdig. Jeg slutter. Ja, jo. Hei, Kristian er syk, så du må skaffe en vikar. Ja, jeg ordner det. Supert, takk. Hei. Hei, du, Kristian er syk, så du må skaffe en vikar. Ikke noe problem, du har glemt meg.